Hva skjer, YouTube, hæ? Vi her i Lillestrøm. Helt dødt, null folk her, skjønner du? Vi skal teste folk her på Lillestrøm, du vet. Her er meg, Dj.Big-T. Star boy. Kun gild fresh boy. Voila, bakgrunnen. Yo, let's get started, yeah? Dj.Big-T, come on! Dj.Big-T, yeah? Hva heter du? Jeg heter Magnus Sandmo. Hva heter du? Jeg heter Kame. Kame? Kame? Ja. Like Kingsley. Jeg heter Vera. Hva er du? Ida. Har du 17. mai i England? Er det 17. mai i England? Nei. Ja. Nei. Nei, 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 nei. Det er ikke 17. mai i England? Så datoen 17. mai er ikke i England? Jo! Ja, nei. Jo. Ja? Ok. 5 pluss minus 5. 5 pluss minus 5. 5. Han bare 5. Det er 5 personer i et rom, og jeg kommer og dreper 4 av dem. Hvor mange er det da? Det er 5 personer i et rom. Og jeg kom for å drepe 4 av dem. Hvor mange er i rommet? Det er... en igjen. Nei, to. Nei, hvis du går inn... og du dreper 4. Da er det bare... det er 2 igjen. To personer. Hvorfor er det 2 igjen? Fordi det er deg og en annen igjen. Hva om de som ligger på bakken? Åja. Hæ? Ja, men det er du. Åja. Ja, men det er du. Det er jo fortsatt personen, er det ikke? Jo. Jo, det er det. Det er fortsatt 6 personer, det. De som er døde, de som er døde på bakken, de er fortsatt personen, liksom. Hvor mange måneder har 28 dager? Ja? Jeg vet ikke faen jeg. Du vet ikke? Det er ingen som har det. Det er ingen måneder som har 28 dager? Ja. Nei. Ingen? Det er ingen som har det. Hør, hun sa det er ingen måned som har 28 dager. Det er jo ikke det. Hæ? Det er ikke det. Så januar har ikke 28 dager? Jo. Nei. Hæ? Har du ikke 30 eller 29? Ja, men det er fortsatt 28. Det går jo over 28. Åh! Ok, ok. Hva heter du? Mohamed. Hva da? Mohamed. Mohamed, herlig. Hva heter du? Zana. Zana, herlig. Ok, gutta. Er det 17. mai i England? Nei. Nei. Bare i Norge. Det er 17. mai i England. Det er 17. mai, bror. Det kan jeg ikke holde. Ok, hva er tyngst? 1 kilo duer, 1 kilo bly eller 1001 gram? Bro, hva sa du, bro? Hva er tyngst? 1 kilo duer, 1 kilo bly, eller 1001 gram? Duer, bror. Duer? Ja, bror. Så da. 1001 gram. Herlig, hva han er? Jeg vet ikke hva duer er en gang. Det er fulgur. Overdaten, da. Ok, hvor mange fødselsdager har man i gjennomsnitt? Spør han først. En. En? To. Jeg slapp jo en. Hvor skal du, mann? En. Hvordan kan man leve i 8 dager uten å sove? Uten mat. Uten å sove, bro. Du som er Fortnite, valla, det funker. Ja, bro, det funker, bro. Hva sier du? Jeg vet ikke, ass. Uten å sove. Yeah. Bare hør på spørsmålet. Ja. Hvordan kan man overleve i 8 dager uten å sove? Overleve uten å sove? Det går ikke, ass. Jeg vet ikke, ass. Ikke si Fortnite. Uten å sove, bro. Uten å sove. Du lever i 8 dager uten å sove. Hvordan? Det var skikkelig spørsmål, bro. Man vil drikke energidrikk. Drikke energidrikk? Kom. Hva sa du? Drikke? Energidrikk.
Hør da, hvis jeg sier svaret, det skal skjønne med en gang. Ok, si. Man sover om natten. Allah. Man sover om natta. Du sa... Hvordan kan man leve i 8 dager uten å sove? Man sover om natta, ikke om dagen. Allah. Ok, ok. Det er 5 personer i et rom. Jeg kommer inn i det rommet og dreper 4 av dem. Hvor mange er det i rommet da? 1. Vent, hva sa du? Det er 5 personer i et rom. Og jeg kommer og dreper 4 av dem. Hvor mange personer er i det rommet da? 2. Det er jo han. Hæ? Det er 5 personer, du dreper 4 av dem. Ja, da er det 1 person igjen. Pluss deg, det blir 2. 1 pluss 2 er 2. Nei, 1 pluss 1 er 2. 1 pluss 2 er 2, ikke sant? 1 pluss 1 er 2. Hva sier du? Ja, det er riktig 2. Hva med de som ligger på bakken? Allah!